Oh my god, det var bare... Når du kom hjem, hva var det aller første du spiste da? Jeg bestilte en stor pepperspizza og en 250 grams hamburger, som jeg tok og spiste uten stopp. Det ble noe smågodt. Så jeg spiste det opp hver rubbel og bit. Det første jeg faktisk gjorde var å ta meg en snus. Jeg ble rett på mekkeren, ja. Stilte en solid meny. Jeg var så glad for at jeg hadde klart å slutte. Men den gikk rett opp under leppa, den snusen, altså. Det aller første jeg spiste var et tips jeg fikk fra Trond Moi. Aslak gikk rett på din og min favorittrestaurant i Oslo og spiste der. Så jeg sulta meg faktisk hele dagen. Så jeg var dritsulten da jeg kom til denne restauranten og bestilte tørrstekt ytrefilet av okse. Det var jo helt spinnvilt godt, faktisk. Jeg kom ikke hjem engang før jeg fant det jeg skulle spise, og det sa jeg hele veien. Jeg kom ut av farmen og få seg en McDonald's. Oh my god, det var bare... Og så spiste jeg mye taco og godteri og chips. Men jeg synes alt smakte jævlig støkt etter at jeg hadde vært på farmen. For vi var jo ikke vant til sukker eller salt eller noe sånt. Det var på den nærmeste McDonald'sen fra gården. Det ble en cheeseburger og en Cola Zero. Først jeg gjorde når jeg kom hjem var å invitere mine beste venner og kona. Og så reiste vi rett ned på restauranten min på Østers, champagne, kamskjell to die for, Omaha steak, Bordeaux-vin, altså full pakke med alt mulig. Det var helt magisk.